Med Turbocod Pro Platinum 2016 sammen med medlem 2016 og Rygge API Band, så får du nå et av de beste profesjonelle systemer for å tegne bygg. Turbocod det kan utveksle data med ca. 40 forskjellige DAC-format, for eksempel DXF og DVG, IFC, 3D-PDF og mange, mange flere. Du kan nå ta inn og behandle store lasermålte punktskyer og kart. Du kan lage terrengmodeller, komplette utbyggingsplaner med gode arbeidstegninger og fine fotorealistiske bilder og modeller. De kan også animeres hvis du tar Animation Lab i tillegg da. I tillegg så får du et av de beste tegneverktøyene for 2D og 3D mekanisk tegning og design. TurboCAD det alt i ett til en meget rimelig pris. Prisen den ligger på cirka kun en femtedel til en tiendel av tilsvarende program.